Om bølgene blir tydelig avbøyd eller ikke, avhenger av hvor stor bredden D i en åpning er sammenlignet med bølgelengden lambda. Det er klippet rett ut fra den leksjonen om bøyning. Vi ser for eksempel i de to bildene her, så har vi en smal åpning her, og vi ser at det blir en veldig tydelig avbøyning. Med en videre åpning så blir det med samme bølger ikke noe særlig avbøyning. Vi ser jo det at det er litt avbøyning i kanten her, men midt på her så blir det et felt hvor det ikke vi ser at det er avbøyning i det hele tatt. Og det som har skjedd er at D har økt mens lambda har vært den samme. Og vi kunne fått den samme effekten hvis da bølgelengden her ble mye mindre. Da ville det også blitt litt sånn på denne måten hvis vi hadde hatt samme åpning som her, men at bølgelengden ble mindre. Og det betyr at det er hvor stor bølgelengden er da når vi får oppgitt i oppgaven her at vi har en smal åpning. Vil rødt eller blått bli mest avbøyd? Da vil det være den fargen som har lengst bølgelengde som blir mest avbøyd. Og da er det sånn at rødt lys har størst bølgelengde, og da vil rødt lys bli mest avbøyd i en sånn situasjon.